Vel møtt til Bøkapleiken 2016. Her spilles det I alle kanter av rommet, og konserten viser de Haringfjell-lærerne som driver opplæring I Musikkskolen I Telemark I år 2016. Første kappleiken I Norge ble arrangert på Grive I Bø I 1888. Og kappleiken fortsatt I drift, og har blitt arrangert I Bø hvert eneste år siden år 2000. I Bø så har det vært tradisjon å ha lærekrefter som flinke utøvere. Så på fast basis ifra 1992 så kjenner vi historien. Håken var lærer da. Ja, det var Johannes Sundsvallen, og han med på denne konserten. Denne konserten et tidsbilde av de lærekreftene som I år 2016 underviser I Haringfjellet I musikkskolene I Telemark. Velkommen til kveldens nestor, det Johannes Sundsvallen. Så da det naturlig at du åpner. Ja, vi farta en slott da. Ja. En fykerudslott. Så det. Ja. Det passer. Lars Fukerud, vet vi, ble hyret inn på den første organiserte Haringfjell-opplæringen I Bø da, på bare 1880-året, så det passer fint. Og så Når det gjelder kveldens nestor og mentor, Johannes Sundsvallen, som drivet med Haringfjell-opplæring I flere kommuner I 100% stilling. Nå vil jeg få fram Johannes Sundsvallen opp hit. Generelt, så jeg kjempetakknemlig og stolt av at du har bidratt det, og vi takker deg og gir deg blomsten her som et symbol på det.